NRK. Vi skal nå til en liten sak, litt sånn bakom ting, Bjarte, som du har hatt ansvar for i dag. Ja, jeg tenkte vi må ha litt sånn bonusmaterial, sånn som det er alltid på DVD-ene. Mm. Så kan du liksom gå liksom behind the scenes for å se hvordan filmen, eller i dette tilfellet programmet, blir laget. Nå tenker du på radioprogrammet Radioresepsjonen som går her på P3? Ja. Dette programmet vi er midt inne i nå? Ja. Ja. Da skjer saker og ting før vi går på lufta. Mm, vi må forberede oss. Det må vi vel ikke. Ikke så mye, Steinar. Dette handler ikke noe om forberedning. Dette handler mer om det som jeg kaller for oppvarming. Oppvarming, ja. Her vil jeg. Ja, så tenkte jeg. Kan du høre på det? Ja. Hvordan vi varmer opp? Hvordan vi, ja. Hvordan vi gjør det? Klarer du å trekke ut tida mer nå, eller? Nei, vi hører på innslaget. Vi hører på innslaget. Så det som er veldig viktig er før sendingen er at man varmer opp slik at stemmen kommer helt på plass, for den er ikke helt på plass nå. Er det ikke det? Det er viktig at stemmen ikke sprekker når jeg er på lufta. Ja, så er det viktig at Bjarte blir varmet opp, for han er alltid deprimert, og han er veldig mørk på ballemåter før sending, så vi må få han opp på nivå da. Nei, jeg pleier ikke å være så deprimert før sendingen. Men det er ganske gøy å ha disse sendingene, synes jeg da. Det som er litt sånn kult er at vi pleier å fortelle litt sånn vitser til hverandre for å komme opp i et sånn bra humør før sendingen begynner. Og så pleier vi også å be litt før sendingen begynner. Og det er kanskje rett under nyheten vi gjør det. Ok, da tar vi sommer kommer. Sommer kommer, sommer kommer, sol og regn og latter og sang. Sol og regn og latter, ha-ha, latter, sol og sang. Så begynner du på å ta kanon. Sommer kommer, sommer kommer, sol og regn og latter og sang. Sol og regn og latter og sang. Sol og regn og latter, latter, sol og sang. Ok, da tror jeg vi begynner å... Måne og sol, skyer og vind. Det er en salme, det er ikke oppvarmingssang. Har dere hørt den om han som sa: jeg har noen kondomer i lomma, så nå synes jeg vi skal gå hjem til meg. Og så sier hun: å, holder de på å gå ut på dato? Ok. Da tar vi hverandre igjen da. Da tar vi hverandre igjen da. Og så ber vi. Kjære Gud, måtte du la sendingen gå bra i dag. Lys fred over Tore og Bjarte og meg. Og måtte dette skal bli en av de beste sendingene vi har gjort. Og at hele P3 kommer til å få mange, mange flere lytter enn det de har nå. Ikke at det går dårlig, men det kunne hatt enda flere. Fred over hele kanalledelsen, som har satt oss og gitt oss denne sendeflata. Ok, ja. Amen. Da, amen. Amen. Ja. Bra! Kom igjen! Dette er Radioresepsjonen.